Berlin er livet for mig. Superspennende og fullt av design, musik, kunst og kulturelt mangfold. Akkurat det jeg har lett etter. Men om jeg skal være helt ærlig, er det dette som er midtpunktet i livet mitt. Jeg gjør mye frilansarbeid, og hjemmet mitt fungerer som både kontor og oppholdsplass. Jeg bruker mobilen min til det meste. Dermed kan jeg bruke Smart Plus fra LEDvans til å styre belysningen. Alt via Wi-Fi. Jeg liker å ha litt mer spennende belysning når jeg med venner. Og selv når jeg ikke hjemme, har jeg fortsatt alt under kontroll.